Achtung! Komm, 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 komm! Volk ist vogel, Volk ist vogel! Okay, rund! Volk nära, Volk! Flagg! Mer! Halvata! Det är flagget långt här! Flagg är mer! Flagg är mer! Flagg är mer! Är det folk bakom? Nej. Det är mer som prövar att fixa... Det är mer som prövar att fixa börsen med. Har de alle på myren? Jeg tror de gikk alle på myren, ja. Ok, en i bilen. En i bilen. Jeg vil så gjerne stoppe. Jeg blir skutt på. Det bouncer. Jeg går og bouncer. Ok, Markus. Ja? Skal vi gå opp og stille oss inne i fortet? Vi går inn i fortet. Vi må vekk herifra. Vi må vekk herifra. Ok, du går, jeg gjør min fil. Gå, gå, gå. Jeg Oi! Ole! Markus, hvor er jeg, men? Hett! Ok. Jeg kom tilbake på gang. Du må føre meg. Ja. Hvor vil du? Vi går rett gjennom med tenken, tror jeg. Ok. Jeg tror det går. Ser du noe? Nei. Kom, kom, kom. Ned. Eller på vann. Du er hett! Hei, ta og sjekk mitt foran. Sjekk deg. Du må sjekke deg her. Nei, ikke der. Bare løft opp. Og så ikke du blir skutt. Snurret? Har du ut den, har du? Nei, spill! Hallo! Hallo! Så kom med hånden oppe! Han meldte seg ut først, men han var ikke til oppe. Han meldte seg ut den ene, men han var ikke til oppe. Jeg der imot det! Det er jævlig
Er du i spil? Hold sig op. Jeg glemte å tenke meg om. Der, der. Skal du bare tørke litt brye? Ja, du klinet. Rett og rett, ja. Ja. Ok, du... Ja, det er satt. Du får tenne sigarene du har på brevkassen her. Gradert informasjon, Willi. Jeg er tilbake i spanen, vet jeg. Gutter. Ikke takk igjen, han. Jeg gikk med. Alex er her nå. Hæ? Alex er bak her. Med flagget? Ja. Ok. Det er for flagget i spanen, vet jeg. Den er det. Jeg så det, for jeg gikk helt tilbake igjen der, sted. Ja, jeg vet, men vi har fått bak oss. Ok. Ok. Ok, Markus. Ja. Hvis vi går litt utover. Ja. Utover så jobber vi oss mot det. Hvis vi går litt der. Tor, du og Torstein, dere konsentrerer oss der, for vi må få vekk alle. Ja, det er greit. Ok, gå. Ok. Gjør dere litt i gang. Gjør det. Ja. Gå høyre. Ja. Nei, sånn. Nei, sånn. Nei, sånn. Ok. Hvordan har du gjort? Hæ? Hæ? Ja da. Godt nok, det er det. Ja. Du må sikkert helt ned her, gutta. Hvor er han da? På nedsiden, ja. De går helt på nedsiden. Markus! Torstein! Jo da. Baksiden der, Roy. Baksiden høyre. Flagget jeg står her! Jeg vet det. Men det var helt stille her.
det var kanskje han tok seg kjøret ned. Ja, men du må jo bare få på skoene. Men det er helt der nede nå. Ja, det er. Hva ser du nede på myrsiden? Der? Ja. Har du sett det? Ja. Det er Alexander og... Ok, nettopp da. Bildekkene bak fengsel. Bildekkene med kamo på. På andre siden av broen. Ok. Men hvis det er noen her nede, så må vi ta de. Det er akkurat det vi må. På flagget de er der. Få de der. Tor? Ja, vi kan ikke stå så mange som her. Nei. Du får venstre. Ole! Pass venstre! Markus! Jeg går her! Markus! Se! Jeg går her! Du skyter, sir! Rykker igjen frem i skogen! Du er ikke ute! Ble du skutt? Ja. Ja, ok. Kommer flere bak i skogen! Ok. To der, sa Tola! To stykker nede der, langt nede! Er vi klare bak der nå? Ja, er vi klare bak? Fikk vi han? Ja, vi fikk han. Det er han som var der? Ja. Ja, ok. Ok, men da prøver jeg å ta det så jævla her nede da. Ja. Ole! Trekker vi opp? Ole, push opp! Tiden ut uansett. Nå tar vi det. Ja. Kom, Markus, kom. Er du ferdig, Torstein? Har ikke ballen eller noe til helst. Husk et avtrekk først på PGC2-en. Vi har i hvert fall noen i front her, nede mot på myrsiden. Nei, helvete, jeg fikk et treffing tvers gjennom masken og rett i kjernen. Ja. Jeg går ned enn der jeg var i. Ja. Bare bli med, Torstein. Du har ikke noen rekkevidde med deg uansett. Ok, jeg går forbi deg. Er du hit? Ja. Løft opp hånden, og så går du. Ja! Hæ? Er det noen der? Ja! Ok. Dekning på front! Jeg kommer!
Det er 2-10! Har du en øks å gå og berserk, da, mann? Ja, det gjorde det. Hvor han er? Hvor? Det kom gjennom der. Og der kommer Ole ned og tar. Jeg går igjen på Ole. Ja, bra. Ole, kom! Tor, han er vekk! Sjekk hopp, han er død! En trekant, væren er på front! Ole, Tor, push! Ja, men det er flere! Du skjuter! Markus! Kom opp! Kom opp! Hvor har du han, Tor? Hvor ser du han? Er det noen i trekant, Werner? Jeg vet ikke. Ok, kom, så tar vi deg. Ja. Han har løpt! Han har løpt! Ok, gutter, press opp! Gå, gå, gå! En flere bak meg! Ja, bak deg? Ja. Hvor er han da? Hvor er han ikke bak meg her? Ok, løp opp da han igjen, omkulla. Prøv å gjøre det dekket. Hæ? Jeg vet ikke. Alex, stå lenge bak deg. Markus, du kan gå til den. Yeah! Yeah! Du tar! Yeah! Yeah! Ola! Nei, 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 det er ikke godt nok. Du slipper ikke unna! Du slipper ikke unna en god gruppe kveld! Kom igjen, Tor! Kom igjen! Yeah! Det var jævlig gøy! Det var kjempegøy! Men opp, Tor! Hæ? Fikk du den? Fikk hva? På video? Ja, ja, ja! Ja, når du beinet her, hva? Ja, for jeg bare så! Vi drev akkurat og diskuterte hvor det var noen. Ja, ja, for det er ikke han. Nå skal jeg bak oss der! Og så så jeg han begynte å posisjonere seg for oss og ta dere. Ja. Det var da jeg. Ja, for jeg bare så at du stormet nærmere, og jeg tenkte, ah, fuck it, jeg løper og hjelper Ole. Hvorfor går vi opp der? Jeg må ha til bagsen min. Ja. Ja. Ah. Helvete, Ville, dette var tungt. Ja. Du har løpt lengst av alle.